Jeg koser meg så mye med spillet at jeg nesten ikke har lyst til å legge det fra meg. Du sier det? Så bra. Det er koselig. Kjempekoselig. Hjertelig velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører med Philip. Vi spiller Resident Evil Remastered til PlayStation 4. Hva er det vi gjorde i forrige episode, Philip? Vi løp for å legge fra oss en potteplante. Og det var 10 minutter av episoden. Ja, basically. Og det var jo det. Og ja, det så skjøpte vi et par hunder. Og så kjøpte vi. Skjøt. Oh, ja. Nei, vi la fra oss en ting i den boksen, kjøpte vi et par valper ja. Og tok livet av den etterpå. Ja. Det var koselig det. 30 000 rett i vasken. Det hørtes ut som at vi kjøpte et par vernestemler. Nei, vi kjøpte et par verper. Og så tok vi livet av dem etterpå. Hver gang jeg gjør hodetrening, så er det en enormt stor sannsynlighet for at jeg gjør det feil. Altså, vet du hva? Nå fikk jeg for meg at nå skal jeg spørre deg om et matstykke, men så vet jeg at du synes det er ubehagelig hvis jeg gjør det. Nei, altså... Jeg skal ikke gjøre det. Men den hagel der, er det noe du må ha? For at spillet skal gå videre sånn gang? Nei, jeg tror du kan skippe den. Ja, ok, ja. Men jeg vet ikke da, nei. Som det meste andre i spillet. Jeg bare tenkte noe som var en spesiell fiend, og du kanskje må ta med shotgun eller et eller annet. Jeg tror det gjør at du får en mye lettere tid med å ta bosser og sånt. Vi går på vei. Det minner meg litt om Dassen på den første hyberen min. Det minner meg i hvert fall om den første hyberen min. Da jeg flyttet inn der, så datte jo kjøleskapsdøra av. Nei. Mm. Hvor var det du bodde da? Det var i London. Ah, yeah. Det var veldig morsomt, fordi jeg og broren min hentet meg. Du har studert til London, du? Og så dro vi til den nye hybelen min, og så kom vi inn, og så det ut som sånn der crack den. Nei. Var det skikkelig lav leie og sånt? Eller? Nei, det var en studenthybel, sånn, bare for studenter, men den var kjempegammel. De har en tendens til å være jævlige. Og så kom vi inn, og så sto vi der, og det var liksom røykskader på veggene, og... Ja, koselig da, sa vi. Det er hjemmekoselig da. Gå inn på kjøkkenet, så skal jeg åpne kjøleskapsdøra, så bare, dette er natt. Det er sånn skikkelig filmøyeblikk. Skikkelig sånn filmøyeblikk. Så det var jo morsomt. Har det noen gang skjedd igjen? På et annet sted jeg flyttet inn? At kjøleskapsdøra ditt, ja? Nei. Ja, nei. Noe lignende? Hva er den verste hybelhistorien du har? Er det den? Eller er det er den, fordi jeg har ikke bodd i noe verre hybel enn det siden. Jeg bodde jo også med noen mennesker som ikke forsto at man må rydde. Ja, fordi her har jeg et spørsmål til deg angående det. Ja. Du kan svare nei, det er helt ok. Ja. Men jeg spør deg her nå. Hold på å si på kamera, det gjør jeg ikke. Foran mikrofonen. Ja. Er det ok for deg å fortelle historien om tallerken foran døra til en kar? Ja, det var jo den hyberen der. Ja, er det ok av deg å fortelle, eller er det en no-go? Ja, det er så vidt greit da. Det var jo... Han gjorde seg fortjent til det. Jeg må bare forsvare meg selv. Ja, jeg bare lurer. Først og fremst. Fordi da visste jeg ok at du forteller den. Men det var veldig... jeg er veldig opps på at det var utfattelig barnslig gjort av meg, og... Ja, fordi det er en av de kuleste historiene jeg synes du har. Så hvis du vil fortelle den, så hadde det vært kjempefint. Jo, jeg kan godt fortelle den, men jeg må bare si også da at en annen ting han gjorde, som på en måte ikke gjorde det mer justified, men gjorde at jeg ikke angret. Det var da vi flyttet ut, så måtte vi betale, 2 500 kroner til bostedet, fordi de syntes ikke det var rent nok i forhold til standarden deres, så de måtte hyre inn vaskepersonale, til tross for at jeg skrubba ned hele den leiligheten fra topp til tå. Ja, du var flink til å vaske, så du fra var veldig rent også. Så det var egentlig rent, men så liksom tok de oss på det uansett da. Ok. Det er egentlig ganske frekt å ikke gi dere tilbud om å komme og vaske igjen. Ja, det er det veldig mange i Norge som gjør, vet du. Men, og en ting som jeg fant da mens jeg drev å vaske ut av den leiligheten, var at i et av kjøkkenskapene så hadde han kjøpt en sekk med poteter, mest sannsynligvis den dagen han flytta inn, og latt den ligge i et år. Nei. Åf, det har jo byttet tre, det nesten. Ja, det ble en potetåker. Ja? Det var... Å, fy faen. Og jeg synes poteter er ekle from the get-go på grunn av grøsserne. Å, ja! Stemmer! Sånn unaturlig fobi mot poteter. Å nei! Å nei!
Christ. Og det lukta av død og faenskap. Men ja, tallerkenhistorien, det ja. Som skjedde var jo... Kanskje vi skal ta det på neste episode, sånn forresten. Fordi det tar jo... Det, jeg vil jo at du skal leve deg inn i historien, ja, okay, ikke okay. at du skal ha noe tidspress på den historien der. Da skal vi høre Philip sin fortelling om, som involverer tallerken og dårlig hybelbeboskap, hvis det er et ord. Ja. Ja. Takk for at dere så på denne episoden av Kanskje vi gjennomfører. Vi ses i neste episode. Ha det! Og Chris sier, I'll be back. Yes. Fast maska!